Ok, kan du ikke bare ta det fra starten? Jo, det startet jo med at Mix sendte meg en melding. Han skulle komme til Sandefjord, og lurte om jeg ville finne på noe. Fortell litt hva det sto der. Det sto der at han skulle komme til Sandefjord. Jeg lurte på om hva jeg skulle gjøre, og hva han... Jeg var ledig å finne på noe sammen med han, og kanskje Ronny og noen andre, da. Ja, riktig. Men hva tenkte du da? Hva jeg tenkte, hvis jeg kan snakke i stikkordsform, glede, litt varmhet, overrasket, rett og slett en god følelse. Mm. Og hva var det første du gjorde når du fikk meldingen? Det var jo det å prøve å finne på noe vi kunne gjøre, da. Og dra og høre med noen andre om de hadde lyst til å være her, sånn. Og så sa jeg det til Irene. Hun ble jo veldig overrasket, positivt overrasket. Det er ikke så ofte... hun har jo kjent Mix, da, sin barneskolen. Så hun synes det er veldig fint at jeg kan bonde litt med han, at han velger å bruke tid på meg. Og det med det at de... Det var hennes ord om de tafatte Oslo-gutta, at når de faktisk kommer til Sandefjord, da, at de ikke bare sier ifra, men at de setter av tid til å finne på noe. Og ikke bare tid til familie, men tid til å finne på noe med de som er i Sandefjord også. Mm. Det var jo ganske lang tid i forveien, var det ikke? Jo, jeg mener det var typ februar, om det var januar, kanskje en drøy måned, enda litt lenger enn det, tror jeg. Så jeg hadde liksom god tid til å planlegge og sette av tid, da. Mm. Og du er jo en god venn, BC. Jo, takk. Så du pleier å ta godt vare på de du er glad i. Mm-hmm. Stelte du i stand nå, eller planer du noe spesielt? Nei, jeg prøvde jo liksom å tenke sånn, det er ikke så ofte Mikael er i Sandefjord og sånt nå, så det første jeg gjorde var jo å ringe og sende meldinger til Kai og deg og Ronny, Mathias, og avklare litt hvem som hadde lyst til å finne på noe vi kunne gjøre, da. Mm. Ja, det var såpass. Og Mix er en ganske si, han er kanskje ikke den som alltid inviterer seg selv og steller i stand, men gjorde du noe mer? Nei, altså, det vi pleier jo, som sikkert mange vet, gjør oss rundt i, så pleier vi å lage litt mat og sånne type ting, da, synes jeg er veldig koselig, så for å gjøre litt sånn ekstra spesielt, så fikk jeg jo pappa til å lage en sånn der chili-gryte, da, som er på en måte spesialretten hans, og som jeg har veldig god minne fra barndommen, som jeg har lyst til å dele med Mikael, da, så han kunne spise det sammen med oss, da, i relativt nye huset til Rommi, da. Vi skulle gjøre litt greier ut av det. Ja, jeg skjønner. Men hva skjedde da, når det nærmet seg? Sa Mix ifra om noe? At man var klar, gledet seg, sånne ting? Jeg var egentlig ganske, ganske stille. Og det var vi på en måte avklart så satt av dato og så langt i forveien, så forventer vi på en måte at det er noe som skjer, så sier man ifra, og går ut fra en gleder seg på en måte basis, og hvis det er noe annet, så sier man ifra, så sendte jo en melding til dagen før, bare for å avklare litt, og liksom sjekke hvordan det lå han, da. Om han hadde noen planer eller ønsker eller tanker om hva han hadde lyst til å gjøre, da. Mm. Men, han kom vel siden det var avtalt? Ja, den første meldingen jeg sendte var dagen før, den fikk jeg jo ikke svar på. Nei. Og da selve dagen han skulle komme, så sendte jeg en melding og spørte liksom om han var klar, da. Og den svarte han på, eller? Da fikk jeg jo et svar. Det gjorde jeg. Det tok jo litt tid før jeg fikk svar. Det tok jo ikke et par timer, eller litt, ja, kanskje en tre timer eller sånt før jeg fikk svar. Og da spurte jeg egentlig bare om han gledet seg om han var klar, og hvilke klokkeslett som passet best for han, da. Ja. Så han innser på å gjøre noe, og han sier ingenting når et par timer før oppmøtet, etter du pusher på han, og så sier han at det ikke kommer? Ja, da fikk jeg melding hvor han sa at nei, han velger da bare ikke si fra noe, og velger da å ikke komme. Så stod jeg ned på kjøkkenet hos pappa, han hadde stått i par, tre, fire timer og laget en sånn langtidsgryte, og får liksom bare beskjed på min push, da, at han velger bare ikke, rett og slett, møte opp. Jeg skjønner. Hvordan føler du det nå, da? Nei, det er jo ikke gøy, da. Jeg tror jo kanskje at det er jeg som har gjort noe galt, at jeg kanskje ikke er en så god venn som det jeg tror jeg er, da. Mix betyr jo mye for meg, så det er ikke veldig hyggelig. Men jeg tror,
tror bare vi må... Ja, selvfølgelig, Basse. Ja, vi tar en avslutte der.